Jeg har egentlig bare lyst til å svømme. Denne øvelsen kommer til å hjelpe deg med å bruke finnene til å svinge mye bedre. Bare vent. Hvis du mener det. Nå begynner jeg å få dreisen på det. Bra, Fomle! I den neste øvelsen skal jeg vise deg hvordan du skrenser. Hva betyr det, da? Fernie og jeg skal demonstrere. Bare svøm bort til den raskeste svømmeren foran deg. Og når du er der, så hold deg i halen hans. Og så benytter du kjølvannet og skyter deg ut i teten. Wow! Nå er det din tur. Ok. Jeg svømmer sakte til du er i kjølvannet, ok? Kom igjen! Ok, nå setter jeg opp farten her. Hold følge! Jeg klarer det! Ja, det gjør du! Bare fortsett! Wow! Det går for fort nå! Svømme nå, Ari? Ja, snart. Vi må gjøre enda en svømmetest for å se om du har blitt noe raskere. Denne gangen var det mye bedre! Hva skal vi gjøre nå, Ariel? Det er nesten tid for det store løpet, og Fomle ser ikke helt løpsklar ut, synes jeg. Nei, Lucia. Han ser ikke så veldig løpsklar ut. Men kanskje søstrene mine kan hjelpe oss litt? Sånn, Ariel. Bra gjort, Diana. Ja, man blir ikke klarere enn det der. Wow! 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 Jeg vet ikke, Ariel. Hvordan skal dette liksom få Fomle til å bli raskere? Det skal ikke det. Jeg tror bare at å se ut som en racer vil få Fomle til å føle seg som en racer. Ikke sant, Fomle? Jo, kanskje det, ja. Lykke til, Fomle! Dette klarer du, Fomle! Kom igjen! Vi må finne et sted vi kan se løpet fra. Jeg trodde det skulle være gøy å svømme løp. Velkommen hit til Atlantica svømmeløp! Deltagere, kom dere bort til start! Hvor er Fomle? Innta plassene! Ferdig! Gå! Vi er nødt til å finne han! Fomle! Hvor er du? Kanskje han har trukket seg? Det henger jo ikke på grep. Han hadde jo skikkelig lyst til å være med. Kom igjen, vi deler oss. Hva er det du gjør inne i snippetuten din? Gjemmer meg. Men hvorfor? Vil du ikke være med på løpet etter all den øvingen du har gjort for å bli racingklar? Jeg har ombestemt meg. Men du sa at du har drømt om det hele siden du var en liten smolt. Har du ikke lyst til å være mesterreser lenger? Jo da. En dag, men ikke i dag. Dette var mitt første løp, Ariel. Jeg tenkte ikke på å skulle være rask eller vinne. Jeg ville bare ha det gøy. Og dere hørte ikke på meg. Å nei. Å, Fomle. Jeg tenkte at å vinne ville få deg til å synes det var gøy. Nå skjønner jeg at jeg ikke har vært noen god venn. Det var galt av meg å ikke høre på deg. Og jeg hørte ikke på Fernie og Lucia heller. Så unnskyld. Du er en god venn, Ariel. Og når jeg er klar til å svømme for å vinne, så håper jeg du vil trene meg. Det er en avtale.